Yes, film nummer tre i den här Sivert Holmens Haringfjellestemme tutorial. Og nå har turen gått til fjellestillet Trøllstilt, eller Grålysing, et av de mest ikoniske fjellestillene vi har. I Valdres så er det vanligste navnet på det fjellestillet Grålysing, men jeg tror nok at Trøllstilt er det navnet som de fleste kjenner det stille under. Stille går også under navn som Trollstilling, Trollstemt, Fjellmøystidde, Huldrestille og Forstemt, med mer. Men Trøllstilt er altså kanskje det mest vanlige. Stille, det ble ofte brukt for å gi danserne en ny kveik når de ble trøtte ut på mørgokvisten, når en da altså spilte til dans. Og på det stille så er strengiden stemt, bassen er stemt i A, som på vanlig stille. Og så er neste strengen, D-strengen, den er stemt opp til en E. En tone altså. Og så har vi en A. Og på toppen så har vi en sis. Så der er altså E-strengen stemt ned, to toner ned til en sis. Og da høres det sånn ut. Og vi har en dur-akkord. For når den spiller på trøllstilt, så blir liksom grunntona, den blir da... Her. Og da har vi altså grunntone, og vi har kvinten i akkorden, og vi har tersjen i akkorden. Og da klinger altså hele fela i en dur-akkord, og veldig mange instrument klinger veldig kraftig på det felestillet her. Og da får du altså intervallet mellom strengene, blir det altså en kvint, en kvart, og en ters på toppen. Understrengen på det stille her, det høres sånn her ut. Det er kanskje den mest vanlige måten å stille på. Og da er altså den fjerde understrengen, den er stemt ned fra D til sis, slik at den klinger da likt med E-strengen. Så fra bunn, hvis du har fem understrenger, så blir det altså H, sis, E, fis og en A på toppen. Og hvis du lurer på hvorfor ikke den A-en klinger da, så kan du sjekke ut film nummer 1 som jeg har laget. På det her stille så finner vi noen av de mest ikoniske lottene vi har i Haringfjelletradisjon. Der finner du blant annet Fanitullen, du finner Skjoldmyrslaget, Kivlemøyene og Bjølleslotten. Og når du stryker på stille så høres det sånn her ut. Valdres så har Kjellbjørn Karsrud registrert ca. 12 ulike lotter på det fjellestillet her. Og det går an å sjekke ut noen av lottene på det stillet i beskrivelsen under. Og så må du ha lykke til med spillinga, stemminga og musikken.